Takk, president, og statsråd Nygaard kan bli stående. Det ble lang økt nå. Jeg tenkte jeg ikke skulle snakke om NTP-en som skal legges om et år, men om et tiltak som har vært svært viktig for å bidra til å nå noen av de klimamålene Norge har satt seg. Nemlig det som ble lansert som den miljøvennlige måten å reise til storflyplassen, hovedflyplassen Gardermoen på flytoget. Og vi har jo vært gjennom noen runder på dette før, men dette er tross alt politikk som statsråden har ansvar for, og som han har holdt på med god hjelp av LO og andre det siste året. Så jeg tenkte jeg skulle ha en annen vinkling i dag, nemlig det at i dette oppdraget som Flytoget og Vy fikk når de skulle by på de to trafikkpakkene på Østlandet, eller når de skulle forhandle om de trafikkpakkene etter den direkte tildeling, så står det veldig tydelig i premisset at man skulle gå videre til neste tilbyder dersom forhandlingene ikke førte frem. Og etter det jeg vet, så har det vært god fremdrift i forhandlingene, der også Flytoget har lagt betydelig arbeid i å levere et tilbud. Men så kjenner vi jo til at departementet og statsråden kortsluttet prosessen ved å gi Vy hele kaka, i stedet for å fullføre forhandlingene. Hvis det var sånn at forhandlingene hadde gått dårlig, så hadde det vært naturlig i hvert fall å vurdere andre løsninger. Men statsråden har jo også bekreftet at det var en god dialog og god fremdrift i forhandlingene med Flytoget også. Så hva var grunnen til at mandatet da ble endret når det så tydelig premissene sto at den ikke skulle avbryte dersom forhandlingene førte frem? Altså, Jon Ivar Nygaard. Ja, president. Denne regjeringen har en annen jernbanepolitikk enn Høyre. Vi har stanset konkurranseutsettingen av persontogtransporten. Vi ønsket ikke den oppsplittingen som det ville medføre, og vi ønsket ikke å sitte igjen med en situasjon hvor Vy, det gamle NSB, kanskje kun satt igjen med Bergensbanen. Derfor så stanset vi den politikken og gikk det over til direkte tildeling. I den prosessen så har vi sagt fra departementets side at begge de to statlige togselskapene var aktuelle for tildeling, og det har vi holdt fast ved hele tiden, og det gjelder fortsatt i og for seg fram til da prosessen ble avsluttet når direkte tildelingen ble foretatt. Det mente vi var riktig da, og det mener jeg er riktig nå. Det som imidlertid skjedde underveis var jo at vi kom med et, ja, vi kan kalle det en skisse til tilbud, hvor de påstod at de kunne drifte hele Østlandet, både Østlandet 1 og Østlandet 2, til en billigere penge for staten. Da mente jeg det var riktig på fellesskapets vegne å få sjekket det ut. Derfor så ba vi direktoratet om å sjekke ut det tilbudet fra Vy gjennom å få et bindende tilbud. Vi la ingen føringer for at det da skulle være det tilbudet som direktoratet skulle inngå. Men så viste seg jo da, etter prosess i direktoratet, at man kom fram til at det som ga det beste tilbudet for passasjerene, best togtilbud i regionen, med størst kapasitet og til lavest pris for staten, det var det tilbudet med å la Vy få både 1 og 2. Og da har ikke jeg hatt noen innsigelser mot at direktoratet konkluderte sånn. Elland? President, det hevdes jo nå at staten, norske stat, er klaget inn til ESA for overkompensasjon for å ha gitt ulovlig statsstøtte til Vy. Overkompensasjon regnes faktisk som det samme som ulovlig statsstøtte. Og som statsråden selv har understreket flere ganger, er det en viktig premiss at det ikke overkompenseres i en direkte tildeling. Vi har til nå ikke sett noen konkrete vurderinger eller tiltak som skal sikre at Vy ikke blir overkompensert. En enkel måte å gjøre dette på ville vært å la Flytog levere et tilbud på samlet trafikk. Og statsråden sier jo da i sitt svar nå at ja, Vy leverte en skisse, og dermed så kortsluttet hele prosessen. Men hvorfor fikk ikke Flytoget lov å levere inn et samlet tilbud på hele Østlandet? Da ville du hatt et sammenligningsgrunnlag som kunne gjort at Norge i en eventuell ESA-sak kunne vise til at Vy ikke var overkompensert. Nå vet vi ikke det, fordi Flytoget aldri fikk den samme anledningen som storebror Vy til å levere en skisse eller et tilbud. Statsråd Nygaard.
Ja, president. Jeg vet at dette er litt vanskelig tilgjengelig stoff, i alle fall hvis det er noen der ute som måtte se på det. Det er sånn at vi har brukt da direktetildeling som metode. I direktetildelingen så må man følge forordningen for kollektivtransport, og der finnes det spesifikke regler for hvordan man skal sikre at man ikke overkompenserer. Det forutsetter jeg at departementet har fulgt i denne prosessen. Når det gjelder da spørsmålet om flytoget, om det kunne være aktuelle for begge avtalene, så er svaret på det nei. Det er todelt hvorfor det er nei. For det første så mente vi at det ikke ville være riktig politisk sett å stille oss i en situasjon hvor vi endte uten togdrift på Østlandet. Da ville det stolte togselskapet, som har røtter helt tilbake til 1855, tror jeg, stått igjen potensielt med Bergensbanen og togtrafikken der. Det mente vi ikke ville være en god jernbanepolitikk, med tanke på å ta vare på den kompetansen og den ressursen som vi er. I tillegg så er det selvfølgelig en stor utfordring hvis man skulle ta over et så stort tilbud som vi da driver i dag med Flytogets relativt små organisasjon. President, nå er det jo sånn at når Go-Ahead og SJ overtok sine banestrekninger, nemlig Sørlandsbanen og Dovre-Nordlandsbanen, så var det en virksomhetsoverdragelse. Det var de samme ansatte som gikk inn og kjørte toget og var konduktører og så videre. Det samme ville jo kunne skjedd dersom Vy hadde mistet kontrakten og Flytoget hadde vunnet. Men hovedpoenget her var jo at statsråden ganske tidlig signaliserte at her skulle to aktører, begge statlige, få en mulighet til å drifte hver sin pakke på Østlandet. Så det er vel ikke sånn at Vy, som har 5700 bussjåfører og 2700 ansatte i togtrafikken, er helt avhengig av denne togtrafikken for å kunne videreføre sin virksomhet. Dessuten så har jo da det vist seg at både SJ og Go-Ahead klarer å se med nye øyne og tenke nytt når det gjelder å drifte togtrafikken. Så spørsmålet er egentlig hvorfor dette veldige omsuten for Vy, har det vært en så stor suksess at det er grunn til å ha det? Statsråd Nygaard. President, jeg synes ikke det er noen grunn til å karikere Vy. Det er et viktig togselskap som frakter nær opp mot 80 millioner mennesker hvert år, og det betyr mye for mange. Men det er dog utfordringer, det vet vi alle sammen. Poenget her er at denne regjeringen endret politikk. Vi gikk bort fra regjeringen Solbergs konkurranseutsetting til direktetildeling. Dette skulle vi gjøre innenfor et veldig smalt tidsvindu. Fristen for å kunne gjøre det går jo ut da, det var vel da innen nytt år neste år, slik at vi har et smalt tidsvindu for å gjennomføre den prosessen. Og det å tenke seg da at Flytoget, som jo er en veldig liten organisasjon, skulle ta over og drifte både Østlandet 1 og Østlandet 2, det så ikke vi som realistisk. Og det viser vel også de vurderingene som direktoratet gjorde, for de gjorde også noen vurderinger av hvorvidt det var realistisk at Flytoget kunne overta Østlandet 2. Og det kom man fram til at det var, men det ble gjort risikovurderinger med tanke på den oppskaleringen som det ville måtte bety i å overta et så stort togtilbud. For det er nemlig sånn at det togtilbudet som Vy driver via Østlandet 1 og Østlandet 2 er meget større enn det Flytoget bedriver.